Takk, takk Bjørn Inge. Nå har jo både statsministeren og helseministeren sagt at vi skal skape pasientens helsetjeneste. Det skal vi, og det gjelder også de kommunale helsetjenestene og pleie- og omsorgstjenestene i kommunene. Det er et spennende, framtidsrettet arbeid. Dette kjenner mange av dere igjen i, helt sikkert. Utfordringsbildet er sammensatt. Vi trenger økt kompetanse i primærhelsetjenestene. Vi trenger mer robuste kompetansemiljøer for å rekruttere gode folk. Og vi trenger en hensiktsmessig bemanningssammensetning i kommunene. Tilbudet til noen pasienter er ikke godt nok. Vi har nevnt noen, en sånn liste er aldri utfyllende. Men vi vet at det er utfordringer, og forskjellene er for store for pasienter med avhengighetsproblematikk innenfor psykisk helsefeltet. For en del kronikergrupper, når det gjelder rehabilitering, det har også andre vært inne på, når det gjelder innvandrere, og når det ikke minst gjelder helsetjenesten til pasienter og brukere, og jeg har skrevet av og i omsorgstjenestene. Og da snakker vi om de som får hjemmesykepleie og de som bor i sykehjemmene. Organiseringen av tjenestene i primærhelsetjenesten ser ikke ut i Norge til å være god nok, og det har flere også vært inne på før meg. Vi kommer ikke sånn veldig godt ut i internasjonale kartlegginger i Norge på måten å organisere arbeid i primærhelsetjenesten på. Og vi har som ambisjon i denne regjeringen å lykkes med å tenke annerledes og nytt når det gjelder å organisere det arbeidet og se på nye måter å jobbe på. Folk blir alltid litt redde hvis jeg snakker om paradigmeskiftet, men jeg tror vi må tenke i de banene hvis vi skal få en primærhelsetjeneste som er rettet mot å ivareta fremtidens brukere. Når jeg lærte av Bjørnar Algott i dag at jeg skal bruke det ordet, jeg synes det var en tankevekker det. Jeg har vært litt sånn redd for det, for jeg synes at vi må bruke pasienter om de som virkelig trenger komplekse medisinsk og pleiefaglig oppfølging, men jeg likte definisjonen. Vi har legevakt i primærhelsetjenesten som mange definerer som det svakeste leddet. En akuttmedisinske kjede blir veldig viktig, også hvis vi skal lykkes fremover med samhandlingsreformen og sette denne regjeringens fotavtrykk også på en reform som jeg tror alle er helt enige at er veldig bra, hvor man har gjort veldig mye riktig, og hvor ikke minst kommunene og sykehusene i fellesskap har klart å skape veldig gode arenaer for samarbeid, og det er all grunn til å være stolt av det. Det er all grunn til å være stolt av det man har fått til, men det er fortsatt noen utfordringer som det går an å jobbe med fremover. Dette oppdraget har departementet satt ut til et utvalg, så vi ser frem til innspillene fra det på hvordan legevakten også skal få økt sin kompetanse, som er en veldig viktig bit av det. Så vet vi for lite om kvaliteten i tjenestene i primærhelsetjenestene. Vi har ikke gode nok måleparametre på hva som er god kvalitet. Så vet vi også at det er vanskelig, men det er ikke umulig. Andre har gjort det før oss. Andre land nær oss har kommet lenger enn Norge, og vi har ambisjoner om å få til det. Da er pasienter og brukernes stemme og meninger helt avgjørende, og skal være en del av den kvalitetsutviklingen som denne regjeringen har satt seg som mål å drive i primærhelsetjenestene. Så vet vi det, Katrine, og jeg synes det er alltid morsomt å høre på deg. Vi er langt ifra i mål, sier kanskje du, men vi er godt på vei når det gjelder IKT. Jeg tror vi også er veldig omforent om at veldig mange systemer ligger klare. Nå er det liksom litt opp til oss i fellesskap å ta dem i bruk. Så tror jeg ikke vi skal undervurdere heller ikke pleie- og omsorgstjenestens pasienter og brukere når det gjelder å ta i bruk teknologi. Jeg pleier å bruke mitt yndlingseksempel fra Sankthanshaugen bydel. Samarbeid mellom et innovativt privat miljø og en pleie- og omsorgstjeneste i Oslo kommune, som klarer å samhandle på den måten at pasienter mellom 87 og 97 år kan sitte hjemme i leiligheten sin, ta pusteprøver når de har kols, og de dataene går direkte til innsatsteam i Sankthanshaugen bydel. Det vil vi ha mer av. Pasienten som var intervjuet var også på brukeren. På Dagsrevyen og sa, jeg var ikke noe sånn særlig god på IT, jeg hadde ikke sett disse tingene før, men jeg klarte det ganske bra, 87 år. Så jeg tror det er noe med å ta det i bruk. På bakgrunn av det så skal vi legge frem en melding til Stortinget. Og det høres liksom litt sånn, ja, er det noe stor sak å legge frem en stortingsmelding? Ja, det er faktisk en ganske stor sak å legge frem en stortingsmelding. Og vi skal gjøre det fordi at det er viktig nå å få en samlet gjennomgang av primærhelsetjenestene. Det er ikke gjort før. Det er innovativt.
Og det helt nødvendig for å komme fra silotenkning til samlokalisering og team. Fortsatt sitter vi i våre siloer og gjør det vi gode på, og noe av det vi ikke fullt så gode på. Og det et stort potensiale for å tenke primær helseteam og teamarbeid i mye større grad. Det også et viktig mål for regjeringen i forhold til å drive innovasjon. Og vi må slutte å tro at innovasjon bare kjempestore prosjekter som Innovasjon Norge støtter på mange hundre millioner. Innovasjon tjenesteutvikling i det daglige. Og så det fordi at utfordringene sammensatte, og det krever en grundig beskrivelse både av hvordan vi gjør det i dag, så vel som nye løsninger. Jeg nevnte at Norge har noen sånne, kanskje litt noen ting vi kan jobbe med. Blant annet så viser jo store rapporter hvor vi med i verdenssammenheng at vi jobber gammeldags i fastlegepraksisen i Norge. Fastlegen har en viktig rolle, de gjør en god jobb. Etterpå her i dag så får vi høre kanskje hvordan flere fastleger kan inkludere flere i praksisen sin og drive gode, spennende, innovative helsetjenester. Så får vi en kommunereform. Jan Tore Sanner som statsråd sier jo at sist gang det var en kommunereform i Norge var når vi fikk 9 år i skole. Nå presser utviklingen i helsetjenesten frem en ny måte å tenke på, og en kommunereform vil gi oss en robusthet som kanskje også gir oss mulighet, og gir oss mulighet til å bygge opp robuste, rekrutteringsattraktive miljøer i kommunene. Og så det sånn at vi må ha en fremtidsrettet primærhelsetjeneste, for det en forutsetning for god samhandling og oppgavedeling mellom sykehus og kommuner spesielt. Og Anne-Grete Erlandsen, min kollega, vil komme inn på det også når hun snakker om nasjonal helse- og sykehusplan, men vi har et mål om at disse tingene skal ses i sammenheng. Så hvis vi får til en primærhelsemelding, så det også komplementært til en nasjonal helse- og sykehusplan og en fornuftig oppgavedeling mellom nivåene. Og så det sånn at god kvalitet, pasientsikkerhet krever flerfaglighet, og det krever et bredt samarbeid. Og da det veldig hyggelig å ta opp tråden fra statsministerens innledning i stad, hvor hun snakket om disse læringsnettverkene i kommunene. 29 kommuner, samarbeidsprosjekt mellom avtalen mellom helsedepartementet og KS, og kunnskapssenteret som forvalter dette. Læringsnettverk på hvordan skal vi skape gode pasientforløp, også for kronikere, men ikke minst hvordan skal vi lytte til pasientene og brukerne. Det viser seg jo at læringsnettverkene virker. Jeg var så heldig å åpne et læringsnettverk om etikk, som jeg brenner veldig for, og vi vet at læringsnettverk har effekt. Så det sånn at den 4. juni, da skal det skje noe viktig. For da skal dette læringsnettverket her gå inn og lese på nettsiden her til Kunnskapssenteret. Da gjennomføres det en «Hva viktig for deg dag i kommunene?» i dette nasjonale nettverket, som også inkluderer 2 danske kommuner. Det for å styrke brukernes involvering og for å bedre praksis. Så jeg reklamerer for 4. juni, hvor helsepersonell oppfordres til å gå ut og intervjue brukere og pasienter om hva viktig for deg. Det blir spennende innspill, og som sagt, jeg reklamerer for siden nok en gang. Der finner dere masse informasjon, og det selvfølgelig fritt å kontakte Kunnskapssenteret eller KS om det ting dere lurer på. Så lurer sikkert mange på hva vi skal drøfte i meldingen om primærhelsetjenesten. Kort blir dette. Vi skal drøfte ledelsesutfordringene. Det ikke åpenbart hvordan ledelsestrukturen i en ny, moderne, innovativ primærhelsetjeneste skal se ut. Det noen åpenbare ledelsestrukturer der fra før, men det viktig å tenke nytt. Hvem egner seg for dette lederskapet? Hva slags kvalifikasjoner skal de ha? Mange tenker at koordineringskompetanse og gjennomføringskraft viktig når man skal lede i primærhelsetjenesten. Det tror vi i hvert fall to veldig gode egenskaper. Dette kommer vi tilbake til. Det blir spennende arbeid. Vi skal se på kunnskap, kompetanse og utdanningsbehov. Vi ganske åpne, vi ganske ambisiøse. Vi tror ikke at alt vi har i dag nok. Vi tenker kreativt på å beskrive nye roller, på å bruke helsepersonellets kompetanse bedre, på å bruke folk til det de utdannet til og ikke andre ting. Vi tenker at vi kanskje ikke har utdannings- og spesialistløp tilpasset fremtiden, eller tilpasset også de store utfordringene vi vet kommer, og som flere har vært inne på. Så det blir spennende arbeid å ta fatt på, og jeg tror flere vil tenke at her det tenkt spennende tanker, og dere får selvsagt mulighet til å komme med innspill. Det jo dere som vet hva som utfordringene. Så vil vi se på helsetjenesten til pasienten i omsorgstjenesten også. Vi vet at det utfordringer å få nok legetjenester, for eksempel, til pasienter i sykehjem eller til de som har hjemmesykepleie.
og vi må få til dynamiske organiseringer som sikrer helsetjenester også til disse. Til barn og unge, som i fokus, større trykk på forebygging, til kronikerne, til barn i alle aldre, til ungdomshelse, som mange opptatt av. Ofte kanskje ungdomsgruppa, det vet vi at direktoratet har et hjerte for, og vi deler det. Og ser at det kan være spennende strategier å utvikle fremover som gjelder alle gruppene, enten de har en kronisk sykdom eller ikke. Legevakten har jeg vært inne på, både rolle- og kompetansebehovet. Så har vi ikke et fullgodt, vi har ikke et kommunalt kvalitetsregister. Det må vi ha, både for å kunne følge med på kvaliteten, men ikke minst for å ha god styringsverktøy for det som skal lede der ute. Og så det IKT, og Katrine, du har vært inne på mange viktige ting. Jeg synes kanskje vi skal ta med oss det du pekte spesielt på, at dette vil kreve endre måten vi skal levere tjenestene på, og det en holdnings- og kulturendring for helsepersonellet, kanskje først og fremst. Jeg glad i Nederland, fordi det gjør mye spennende på dette feltet. Vi kan se til Nederland når det gjelder å kommunisere elektronisk med pasienter. Der har en ildsjel av en nevrolog laget Parkinson-nett, og han sier følgende: «Jeg skjønner ikke hvorfor pasienter skal komme til meg når jeg kan snakke med dem på Skype. Jeg ser ingen grunn til at en pasient eller bruker skal bruke en hel dag fri fra jobben når jeg kan sitte på kontoret mitt og snakke like godt med pasientene. Dit skal vi, og vi på god vei til å få det til.» Så det både en kulturendring, en holdningsendring, og det en systemendring. Så helt til slutt, så lurer alle på dette, og alle skal få lov å mene noe. Og vi har ikke rigget oss helt til på hvordan den prosessen skal i detalj være. Vi selvfølgelig opptatt av alle innspillene fra dere som jobber i tjenesten, alle kreative ideer bredt. Og vi har satt et mål om å ha et første store informasjonsmøte i første halvdel av juli. Så helt til slutt, og da jeg sikkert gått innenfor tida, og det vel ikke dumt, så har jeg også lyst på vegne av oss, og mitt ansvar for de fremtidige primærhelsetjenestene sammen med dere. Jeg håper dere bidrar, jeg håper dere kommer med konstruktive, innovative innspill. Nå det muligheten til å få til spennende nye både løsninger og pasientens helsevesen. Takk for meg.